Blitt syk på ekte liksom. I natt var den jævligste natta jeg har hatt i den leiligheten her, fordi nei, jeg våkna flere ganger, jeg svettet som faen, jeg hadde hosteanfall, fikk ikke det til å stoppe, bare mareritt, bare helt s***, så jeg er ganske sikker på at jeg har litt feber. Ok, nå skal jeg lage meg frokost, og så te og noe greier, komme meg litt, og så må jeg sende en video til godkjenning før klokka 12 i dag. Så skal jeg dusje, og så skal jeg møte i dag, men jeg må avlyse alt fysisk, for at jeg kan ikke møte opp når jeg ikke er frisk, for det er nye regler, og ja. Sånn, da har jeg fått dusja, spist, og jeg er ikke helt frisk i dag, så jeg tror at jeg burde ta en test senere. Bare slappe av i dag. Bare står jeg og lager litt kaffe. Jeg har vært på butikken. Så, kjøpt nattbind og OB. Tomater, tunfiskål, masse tunfisk i chili, det er det beste jeg vet. Granatepple, kikkerter og kidneybønner. Pelser, poteter, peanøttsmør, leverpostei, tortellini, kattemat og brødskiver. Heisan! Nå spiller jeg Animal Crossing. Jeg ble nettopp ferdig i et møte som var til en time. En veldig viktig møte. Åh, det er så mye greier som skjer nå, og jeg bare gleder meg til å liksom fortelle dere alt når det kommer, og bare oppdatere dere på hele livet mitt. For jeg føler jo at dere er jo mine beste venner, sånn dere ser jo hele livet mitt, så å si, utenom det superdippe private. Så jeg kommer til å forklare dere alt av disse tingene jeg står i akkurat nå. Det blir ikke før jeg er klar for det, før jeg får lov til det. Det er helt ærlig. Men nå spiller jeg bare Animal Crossing. Altså, jeg elsker Animal Crossing, spesielt når det er årstidsskifte. Altså, nå er det jo snart vinter på Animal Crossing. Det gleder jeg meg til. Så, jeg skal bare spille litt Animal Crossing. Og så skal jeg lage fiskegrateng til middag i dag. Da har jeg ikke spist siden jeg var en liten fis. Men jeg tror det var veldig lurt at jeg bare satt hjemme i dag, fordi... Ja, da, jeg vet du har lyst til å spille. Ha bare vondt i halsen. Nei. God morgen! Eller god morgen og god morgen. I dag sover jeg faktisk litt lenge. Sov så halv ti. Så sjokoladekalender. Starbucks. Snør du ikke? Se, det snør! Se, det snør! Det snør ute! Jeg tenkte bare å sminke meg litt, fordi jeg skal snart opp på butikken og hente en pakke. Ja, jeg skal bare opp og hente den pakka, butikken, og så tenkte jeg da å vise dere det. Og så i kveld så skal vi dra og lage karameller hos venninna mi Amalie. Så det blir veldig gøy. Gleder jeg meg til. Så jeg tenker ikke sminke meg noe særlig mye, jeg bare... Og så skal jeg til frisøren i morgen, og det gleder jeg meg til, for nå er det så gult her. Det håret her har blitt så gult. Åh, jeg gleder meg til å bare... Fresh up the water. Nå er klokka 4, jeg har redigert, egentlig det er bare det jeg har gjort, sitter og jobber litt. Jeg skal være hos Amalie klokka 5. Jeg gleder meg til i kveld, lage litt karameller, og jeg tenker jeg bare skal gå i joggesett, ja. Altså, jeg kjenner at, nei, det er jul, man skal være cozy hele året rundt. Nei, ja det også, men man skal være cozy hele desember. Jeg har ikke laget karameller før, jeg har bare laget marsipan, pepperkaker. Så jeg gleder meg til å lage karameller, og så skal vi spise middag sammen, og så ja. Jeg vet ikke hvor mye jeg filmer, fordi jeg er veldig dårlig på å filme med veninner. Og hun har den søteste pussen som heter Sushi. Den er ikke søtere enn fisken, men ja. Vil du ikke si hei til vloggmessen? Du har bæsj i rumpa di. Nei, sushi da. Bæsj er på pelsen sin. Ja.
nyhetene. Oppdatert da. Akrobatikk. Driver du bare bak på stolen? Håpet at vi var ferdig med koronapandemien nå, men nå situasjonen med smitte likevel så alvorlig at vi må sette inn nye tiltak. Målet nå det samme som for en uke siden. De viktigste tiltakene vi kommer med disse. Vi oppfordrer alle til å redusere antall nærkontakter. Tenk igjennom selv hva det betyr. Jeg har ikke så mange venner. Vi anbefaler å ha maks 10 gjester hjemme. Hvor det gjør du bare? Caramel! Caramel! Varme fløtesmør. Ok, da må... Jeg kan røre, og så heller du... Oi, se en så fin farge. Men kjapt da! Det var litt og litt, ja. Ja, derfor litt og litt, da. Ah, fuck, det var varmt! Den ser litt lys ut. Ja, men du skal jo steke mer. Ja, skal jeg. Kan du ikke det? Her har jeg parkert min bil, og jeg glemte sist, så glemte jeg min fantastiske headset. Da må man inn i bilen og hente det. Sånn. Der bilen! Så jeg så heldig å få låne den parkeringen til Amalie. Hvor jeg på vei til bussen? Jeg bor jo bare to stopp unna. Skal i hvert fall gå til bussen nå, komme hjem, og så skal jeg svare på noen spørsmål. Bare sånn for å få noe mer content til denne vloggen. Nå fikk jeg en déjà vu fra en vlogg jeg hadde for en evighet siden. Anda var bussen, ja. Den rekker jeg ikke. Ses vi når jeg hjemme. Nydelig vinkel. Nå hjemme. Nå tenkte jeg å svare på noen spørsmål. Som jeg bare stiller meg på Instagram. Fem kjappe mens jeg fjerner sminka. Når ble du interessert i trening, og hvor mange ganger i uka trener du? Jeg har egentlig aldri vært noe særlig interessert i trening. Altså livsmottoet mitt før var et skilt jeg fant på søstrene Grena eller et eller annet. Hvor det sto, hvis jeg noen gang føler for å gjøre fysisk aktivitet, så legger jeg meg ned og venter til at det går over. Når jeg var 16-17, rundt der, på hvertfall i 10. klasse på ungdomsskolen, begynte jeg å interessere meg for trening, fordi det var da jeg begynte på CrossFit. Jeg følte liksom, jeg har gått på turen i 12 år, til sammen tror jeg. Jeg har liksom alltid gjort sånn fysisk aktivitetsting hele livet mitt, egentlig. Men når jeg var sånn 16-17, så begynte jeg på å øyne opp på CrossFit, for jeg begynte på det i Re, der jeg fra. Så det var egentlig da jeg begynte å interessere meg for det. Og jeg trener veldig sånn ulikt, det spørs helt han på hva jeg har tid til og formen min. Sånn som denne uka her, så har jeg ikke trent noen ting enda, fordi jeg har vært syk. Eller jeg har jo ikke vært ordentlig syk, men jeg har vært forkjølet, og jeg har ikke hatt tid. Så det varierer litt sånn 2-4-5 ganger i uka, det kommer helt an på hva jeg har tid til. Angrer du på at du klippte deg? Kommer du til å ha lengre hår igjen? Altså, jeg kommer nok til å ha lengre hår igjen, absolutt. Men akkurat nå trives jeg veldig godt med det korte håret. Jeg skal jo i morgen klippe det enda litt kortere igjen. Jeg vet ikke, jeg synes det bare er så enkelt med kort hår, og alt føles mye bedre ut. Jeg har jo ikke extensions nå, som var veldig deilig. Jeg tror håret mitt trengte en pause fra extensions, så derfor så droppa jeg det nå. Men det kommer nok absolutt å ha langt hår igjen, jeg kommer nok til å ta extension igjen senere. For nå, så er jeg veldig fornøyd uten. Du fortsatt på dateren med han du var på date med noen videoer tilbake? Nei, det er jeg ikke. Så det ikke sånn at liksom, selv om man på en date og det går fint, så betyr ikke det at det på en måte den rette for deg. Eller at det kommer nødvendigvis til å fungere, bare for at dere hadde en fin date. Altså, han en helt fantastisk person. Jeg har ikke noe vondt å si om han. Han nydelig og så god. Og jeg sikker på at hvis det hadde blitt noe verden mål, så hadde han behandlet meg som en prinsesse. Og mer enn det. Men noen ganger så føler man bare ikke noe. Og jeg var veldig frustrert for at han var så fin og snill gutt. Og jeg var så frustrert over, men hvorfor føler jeg ingenting? Han sjekker av alle punktene. Men, jeg vet ikke, han helt fantastisk, men kjente han ikke så godt heller. Vi møttes sånn 3 ganger eller noe. Etter, ja, 3-4 ganger har vi møttes da. Jeg dater ikke generelt, egentlig. Det er veldig sjeldent jeg sier ja til å gå på en date, eller sånn. Sier ja til å gå på en date. Veldig sjeldent jeg går på dates, fordi jeg synes generelt det bare er veldig skummelt, og jeg vet ikke, så akkurat nå jeg en sånn periode hvor jeg ikke orker å prate med gutter engang. Jeg bare, nei, kjenner sånn, Vet ikke, men det jeg vet er det at jeg tror at når man møter den rette, så vet man at det er rett. Da
er det ikke spørsmålet om at det er riktig en gang. Og det, ja, det er veldig frustrerende det her med kjærlighet. Jeg vet ikke, det hadde vært sykt nice med en kjæreste, faktisk. Det føler jeg første gang jeg sier. Jeg vet ikke, jeg tror når man bare møter den rette, så merker man det. Og jeg er ikke på, liksom, jeg er ikke på utkikk, jeg er ikke desperat. Jeg driver ikke og sitter på Tinder hver dag og... Liksom. Tinder er jo ikke, føler ikke, det er jo ikke der man kanskje møtes heller, men jeg føler jeg tar ting veldig med ro. Jeg stresser ikke med det, og så får du bare komme når du kommer, og da er det jævlig bra, håper jeg. Jeg har vært igjennom et par relasjoner som ikke har vært så jæskla bra, kan jeg si dere. Så jeg er veldig forsiktig med gutter og hvem jeg omgås og alt sånt. Og jeg vet ikke, det er bare, det er ikke noe jeg har bestemt meg for. Det er bare noe som har skjedd oppi knotten min, så det er noen livsstilendringer som du har gjort i livet ditt i 2021 som du vil ta med deg inn i 2022. Altså, ja. Altså, livsstilendringer. Jeg føler at det å stå opp tidlig, ha rutiner med å trene, sette av tid til venner, sånne type ting, det føler jeg at jeg gjorde i fjor også. Så jeg har ikke noen sånne livsstilendringer, som liksom å spise sunt og sånn, absolutt ikke. Jeg gjør akkurat samme som i fjor, vil jeg si. Kanskje jeg bare nå har et bedre forhold til mat enn det jeg hadde i fjor, det vil jeg absolutt si. Bedre forhold til å spise godteri og drikke brus. Altså, så det vil jeg ta med meg inn. At jeg liksom ikke sitter og så på en måte straffer meg selv etter å ha spist litt McDonald's dagen derpå, jeg vet ikke. Men andre livsstilendringer er sånn, å gjøre det du vil, ikke være redd for å tenke stort, for det er viktig. Spesielt sånn, den jobben jeg har da, det er veldig viktig for meg å faktisk tørre å tenke stort, fordi ingenting kommer til å skje hvis ikke jeg tør å satse på det. Stå på meg selv, si meningen min, ikke være redd for å lage dårlig stemning. Altså, jeg er veldig konfliktsky av meg, men jeg føler at i år så har jeg liksom blitt flinkere til å si fra at når ting ikke er greit, så er det ikke greit, og da kan man holde snabla, liksom. Dette med tid til å skrive i dagboka mi, det begynte jeg med nå, den siste tida. Det kommer jeg til å ta meg videre, for det er ekstremt viktig, og jeg føler det har hjulpet meg masse. Bare skrive ned alle tanker, fordi det er mye lettere å skrive ned ting enn å si det høyt. Bare bli flinkere til å ta vare på meg selv, og tenke på meg selv først noen ganger. Fordi om jeg er jo introvert, og jeg blir ekstremt sliten av sosiale sammenkomster. Det var derfor jeg var så ekstremt kjørt etter den helgen som var. Fordi det var julebord, nettverket mitt, og dagen etterpå med masse nye mennesker. Og for en introvert så blir man drained for å i hvert fall omgås med nye mennesker. Det er ekstremt slitsomt på meg. Så på søndagen da, så var jeg ikke bare sliten fordi jeg var fyllesyk. Det er jo bare fordi... Altså, det sosiale batteriet mitt bare, hei da, du må på lading. Og det er sånn jeg er, jeg blir ekstremt sliten. For nå tenkte jeg å legge meg, så nå skal jeg bare ta inhalatoren min, som jeg pyntet med et sett litt i hjertet der. Pusse tennene, og så tenker jeg vi kan ses. Se hva vi... Så jeg tenker at det var det for den vlogmessen her, egentlig. Vi snakkes i hvert fall i min neste vlogmess, og da får du være med på frisørtimen min. Missing someone with all your